Velkommen til Inside Oslo Børs Small Caps Radar. Det torsdag 6. juni. Vi begynner med Small Caps-indeksen. Begynte å krangle litt. Det kan jo indikere at vi finner færre case her oppe. Det var litt stor den firkanten der. Skal vi gjøre det sånn så vi kan se den. Vi har et brudd opp for aksjen også. Så det er vært positiv stemning, og fortsatt litt positiv stemning innenfor small caps. En rekke investorer har tjent gode penger, og da sitter de gjerne løst. Så det nok en del som sitter og jakter på Kester og Interoil og NTI og PLT og Argeo også fortsatt. Så vi må finne de aksjene som vi har kallet for fyrtårnsaksjer, som Kester og Interoil. Nå vi litt sent ute på de to, men det dukker jo alltid så opp nye når investorer skal ut av disse. Så la oss se på noen av de småcapsene som utmerker seg i dag. Når det gjelder Kester, så det samme konklusjon som jeg hadde egentlig i går. Jeg har ikke peiling på hvor den her skal stoppe på et sånt momentum som det. Jeg kan bare fortsette dag etter dag etter dag, og det ikke noe problem. Før den begynner å butte, og før det begynner å kalle det at momentumet avtar, da det man skal titte litt nærmere på den. Når vi ser på denne oppgangen her nå, basert på timeschartet, så begynner det å komme i det nest høyeste volumet, og begynner nå å komme inn her oppe nå. Så nå kan det begynne å nærme seg at den begynner å butte imot her oppe. Det det nest høyeste volumet som har kommet inn. Det gjør at veldig mange begynner å se lyset, at nå gjøsten er, den skal opp mot 3, den her. Kursmålet 3,43. Ja, det kan være. Men rent teknisk sett så blir det mer gjetting for min del, og det psykologi og det flokkmentalitet som drar disse aksjene. Og da det omtrent kul umulig å finne ut hvor de skal toppe. Den eneste hjelpen vi har å se på volumet, se at han ikke klarer å gå videre, samtidig som han står og spinner på høyt volum. Det jo et signal for at han kan være i nærheten av en topp, men det ikke gitt å vite. Så jeg har ikke noe annet råd enn det i disse aksjene, og følg volumet i det korte perspektivet. Se hvor volumene kommer inn. Tredje nest høyeste volumet, bare sett tilbake til 13. mai, har nå kommet inn her rett rundt dette nivået. Så det er grunner i hvert fall til å dra frem hver varsom-plakaten, og spesielt når du har aksjer som dette her som fyker opp som fyrtårn og har en tendens til å komme bra ned igjen hver gang. Liksom, det jo et slags mønster dette her. Så, men om det fundamentalsignaler som gjør at det ikke skal så mye ned, men risken jo at den får en tilsvarende konsolidering som alle de foregående. Og det er jo greit å se på det mønstret, at det fordi at disse mønstrene her skapes jo ene alene at folk og investorer kommer inn for høyt oppe, og det skapes ubalanser, og så blir den ubalansen vedvarer den over tid. Det er jo det som gjør at disse aksjene her konsoliderer ned inn, det at det for mange som kommer inn for høyt opp, og prosentene sitter løst, og dem så skapes det ubalanser, og ubalanser og ubalanser hele veien inntil at selger den. Så det helt klassisk. Så det mye psykologi i disse aksjene. Jeg begir meg ikke inn på hvor den her skal toppe, annet enn at jeg registrerer at det kommer inn et høyere volym i dag enn det gjorde mellom 2,30 og 2,40, og den begynner å butte, ikke vil den særlig videre, den står og stanger. Da har vi et mulig toppsignal for Kester. Ikke arrestere meg på det, for det helt umulig å tolke hvor denne flokken her kan ta disse aksjene. Ref Kester, vi ser det høyeste volumet. Skal vi ta bort den toppen der, bare for de som har kjøpt her oppe, de jo sannsynligvis ute på den her kraftige nedgangen her. Så hvis vi tar bort den, og så ser vi på hva som har skjedd nå i det siste, så ser vi at det har kommet inn mye volum her nå. Den har nå 4 dager hvor den ikke klart å bryte særlig videre opp.
Det jo et det jo et et signal at den begynner å butte litt imot og for første gang nå så drar den under i drar den ned. Det ikke spesielt å få en kalle en kortsiktig dobbelttopp i det korte bildet. Dette her bare psykologi altså. Høyt volum inn. Ingen av de nervøse forløpig. Ser det her også i timeschartet at denne aksjen her begynner å bli topptung. Begynner det å falle under syv, begynner å ta ut noen av disse bunnene her, så kan det komme fort ned mot 200 dager på 4,80 kroner. Altså. Så det er store prosenter i disse aksjene, og det ser vi også på oppgangene. Så mitt råd er, vær litt forsiktig med den. Den har ikke klart å gå særlig videre. Jeg har beholdt det den oppgangen har hatt de siste fire sesjonene. Han har ikke klart å beholde det han har erobret. Og det indikerer at den befinner seg i en fase hvor den får et redusert momentum. Kan ikke konkludere helt ennå, men begynner den å falle, og denne gjengen her oppe begynner å selge, og det begynner å se at momentumet drar seg ytterligere til på nedsiden, så har vi en kortsiktig topp i. Det jo kun nedside for meg å sitte og kommentere det, i og med at jeg ikke har vært med på den og tatt den på veien opp. Da hadde jeg jo vært konge hvis jeg hadde tatt den her på veien opp, men nå skal jeg jo egentlig komme bare og forstyrre bildet til noen Interoil-aksjonærer, og det kan jo skapes litt billig tissig av det. Men det for et eget beste. Jeg kommenterer det. Mister momentum. Vi har et fornyet momentum i norsk titanium i dag. Ingen nye signaler er etablert forløpig. Vi har en aktiv konsolideringsboks som er aktiv. Men vi har et løft opp, dro opp 20%, slutta litt ned, kommer opp igjen til samme nivå den slutta på. Den jobber med å bryte gjennom 3,50 her, opp mot 4, kanskje 4,5. Det kanskje litt for optimistisk, men hvis den her klarer å bryte gjennom nå, så kan det gå i hvert fall mot 4. Altså. Så 3,40 det nivået som definitivt det aller viktigste nivået i det korte perspektivet. Da tar han ut denne forrige toppen, og det vil si at da tror han kommer skikkelig inn på radaren til investorer. Vi ser også at CEO og CFO skal ha prestasjoner for investorer og aksjonærer denne uka i Oslo. Så de har oppdatert en analyse, så jeg anbefaler kanskje å lese. Jeg har ikke fått sett gjennom den oppdaterte, for den meldingen her kom i dag, så jeg har ikke fått lest noe selv. I det korte perspektivet, dagens oppgang kan være støy. Det er ikke så veldig høyt volym. Sett mot det 10 millioner mot 15 på 30 dagers snitt, så han kommer sannsynligvis over snitt i dag. Klokka 12:16, slik at volumet kan bli bra i dag. Tar den ut denne siste korreksjonsdagen, så har vi et nytt kortsiktig kjøpsignal. Vi ser det kikker inn et nytt kjøpsignal her på 3,27. Target 4,30 altså. Så det er en interessant aksje som stiger på fundamentale grunner, og den er teknisk bra i tillegg. Den kombinasjonen med bra fundamentalt og bra teknisk, det er den beste kombinasjonen. Det jo det egentlig vi leiter etter. Så her det stor interesse. Vi får se hva som skjer når ledelsen er rundt på ukens roadshow. Jeg vil tippe at det kommer inn kjøpere, så jeg opprettholder en kjøpsanbefaling på aksjen. Mulig det blir litt feil premisser å ta frem Argeo, fordi den fremviser jo ikke... Den fremviser altså ikke noe sånn spesielt høyt volym her, altså 2,3 millioner mot 5 millioner, og 5 millioner for lavt på 30-dagersnittet til at du skal få et ordentlig fokus på den. Men jeg har sett denne her før. Jeg liker egentlig hva som skjer med nå. Vi ser han er litt rande som potent, uten egentlig å være superpotent, hvis du skjønner hva jeg mener. Det mangler litt grann den... Du kan si at tankskipet fylt opp, men vi mangler den avgjørende tenninga.
den må komme gjennom, gjennom 360. Da tar den ut disse, disse toppene. Det i seg selv betyr at hele den gjengen her kan kjøpe litt mer aksjer, og da kanskje vi får et høyere volym enn en 30-dagersnittet. Dette jo en sånn, en i gamle dager, eller heter jo en sånn cup and handle-formasjon gjennom her. Hele den gjengen her kommer i gevinstposisjon. Har litt overliggende motstand opp mot fire altså. Men jeg bryter den gjennom det nivået her, så tror jeg ikke motstanden er det som er problemet. Da tror jeg vi får et ganske bra signal i Argeo altså. Så dette er en aksje du skal... holde et øye på, og bør jo egentlig ikke kommentere hva som skjer i den aksjen her når du først får fokus på flokken. Det er jo til og med en bra prosentmessig stigning her også over disse ukene. Så det er en watch-kandidat. Jeg tror jeg skal ha den inn på jeg tar den inn faktisk på Stockwatch i dag. Og triggernivå som vi skal følge med på er også gjennom disse toppene her, og det er, skal vi si, eksakt 3,65. 3,65 setter vi som kursmål, liksom ikke kursmål, target for den. Vi ser også i point of figure, objektive chartet, der går den i kjøp på 3,57. Vi hever den til 3,65, slik at vi på linje. Da øker potensialet opp til 4,23, og det opp her, og det egentlig sammenfaller egentlig med mønstre og det jeg ser. Om du kan få en overskydelse mot 4,60 hvis han drar gjennom her, det helt umulig å si når det gjelder flokken. For hvis flokken tar denne her, de samme gjengen som sitter i Interoil og Kester, hvis de går ut her, så har de fått blod på tann, og hvis de ser denne her, dra gjennom 3,65, komme inn litt høyt volym, det viser seg opp på prosentlista, bang, kan den her komme. Så følg Argeo, det koster deg ingenting å ha 3,65 nivå. Ser du 3,65 gå over tikkelinja, se på den. I dag så har vi volumet er greit for Sofen. Vi på 9 millioner mot 19 millioner på 30-dagersnittet. Det ligger da, og klokka 12:22. Så det vil si at den ligger on track til å få volumet. Så spørsmålet jeg stiller, kan denne her komme på ny? Vi har en potensiell negativ formasjon her som kalles en hodeskulderformasjon, hvor et brudd under dette nivået her indikerer nedgang mot 33 eller 30. Så det er ikke helt clean cut denne formasjonen, og den handles under 50 dagers lidende gjennomsnitt. Så, men vi har en konsolideringsboks her nå. Forsøk på brudd ned. Jeg har en del underliggende støtte her, ser vi. Det er det nivået siden november i fjor. Er det nivået som det handler mest aksjer, det er også mellom 36 og 37,5-37. Grunnen til at jeg tar den frem er at jeg registrerer at det utløses et nytt tretopp kjøpsignal her ved 42,60. Ligger nå, handles nå på 40,44. Ligger litt under. Det kriteriet jeg setter er at han skal over 50-dagersnittet på 41,60. Da får den fokus fra min del. Men vi må ta ut disse toppene her også, altså disse dagstoppene her på 42,60 før vi har et konkret kjøpsignal. Men gjør den det, så ser den ut til å kunne slynges opp mot 50-nivå, kanskje ikke helt opp mot 50, men 48 eller noe sånt, som så bruker 47,48 som kortsiktig target. Så Sofen er faktisk en aksje man skal følge med på. Ikke helt clean cut kjøp som man ligger nå, for nå ligger den under 50 dager og ligger i en konsolidering. Men drar den her gjennom 42,60, ser også i timeschartet, da må vi følge med på den. Den kan prosentene sitte løst i den her, for å si det slik. Så ha den på blokka. Ingen grunn til å kjøpe den i forkant. Det kan bare fortsette silings her. Den har jo falt fra den boostet opp over 50 og rett ned i 38. Så det er en del som ligger med tap her. Så det kan fortsatt være noen ubalanse som skal ut. Så det er ikke noen grunn til å kjøpe den i forkant, men
Vi bruker 41-60 som kursmål, og ikke kursmål, som trigger, og kjøpsignal gjennom 42-60, så vi tar den inn på Stockwatch i dag. Når det gjelder ellers på volym og bevegelse, så tror jeg vi har tatt og kommentert det meste, så skal jeg ikke holde dere på skjermen lenger. Så da takker jeg for meg, og så tar vi opp tråden i morgen.